Hei, velkommen til Brettspillet Sakras. I dag skal jeg ikke snakke om et spill per se, men veldig brettspillrelatert for det om. Det er nemlig sånn en grønn boks, og i følgeligheten så er det Green Box Games. Eller Green Box Games. Det er et system, ikke et spill, men et system for å lage spill med. Eller for å kopiere spill, eller komme på med ideer til spill. Og det kommer med en del verktøy som hjelper deg å gjøre akkurat det. Så i stedet jeg står og prater her nå, så kan jeg vise litt av komponentene og hva som er mulighetene med de også. Hello! Det som er stil med brikkene her, at du kan legge de sånn firkant, eller du kan skyve litt på de. Du ser disse firkantene, de går liksom inn i hverandre, selv om det bare er litt forskyvning. Så du kan lage for eksempel Catan, du ser her. Du kan prøve i hvert fall å lage det. Så det er mange muligheter bare med hjelp av de bildene du ser her. Og så er det noen som er mørke og noen som er lyse, så du kan rotere de, og så kan det også være en del av spillet da. Så det er mange gode ideer. Du har for eksempel, hey, that's my fish, eller diamant, eller skyline, til og med en battleship-variant, eller risk-variant, og Carcassonne-variant. Altså, du har mange varianter som kan prøves ut allerede nå. Eller hva med det berømte Catan, eller The Settlers of Kansas. Du kjenner kanskje igjen kart og ressursene, så det er ganske likt spillmessig som Catan. Men selvfølgelig, du mangler jo veldig mange essensielle komponenter her for at det skal virke. Jeg har lagt litt feil sånn med tiles også, altså retninger på ting, men bare glem det. Sjekk på reglene på nettet for å se hvordan du gjør det der. Så du kan på en måte gjenskape følelsen av Catan før du prøver det. Så det at du har en boks med komponenter, og på nettsiden til deg så kan du laste ned masse regler, det gjør at du har tilgang til veldig mange spill. Og ikke nok med det, når du ser et nytt spill som kommer ut, og du ser at, åja, det er ikke mange komponenter her, så kan du faktisk bygge sammen din egen kopi av spillet med de komponentene her, og se hvordan spillet funker før du eventuelt hopper på Kickstarteren eller kjøper spillet. Så alle kortene har veldig mange forskjellige symbolikker, ser du. Det vil si at de kan brukes på veldig mange måter. Til og med bruke baksiden også, hvis du har ideer med det. Det er helt opp til det. Og tilesene. De har da masse sånne her firkanter på siden, så du kan koble sammen og rotere de. Sånn at spillet passer til det, eller til den ideen du har. Og det er på begge sider for øvrig. Så det er mange ting her som kan kombineres for å lage et spill. Eller gjenskape et spill som du allerede kjenner til. Jeg har prøvd å lage et par spill her, men akkurat det å lage spill, det er ikke helt for meg, kjenner jeg, men jeg kan godt prøve spill i hjelp av disse komponentene her, og se hvordan ting fungerer, før jeg eventuelt finner ut at det, ok, det her var ikke for meg eller ikke. Så selvfølgelig, du får ikke en 100% kopi av det spillet du kanskje har lyst til å skape, men hvis du har en liten spire der, som designerspire, så er dette en veldig fin ressurs å ha, for du får liksom kuber i forskjellige farger, du får masse kort med masse symboler på. Det er en veldig kul ressurs å se på. Du må gå inn på hjemmesiden deres og sjekke ut alle de spillene som er laget til nå. Det er en god del. Og du kjenner igjen veldig mange titlene også. Selvfølgelig så står det i teksten hva slags spill det er inspirert av. Så du kan få en god idé på hva dette her er for noe. De komponentene du ser her nå, det er fra den første utgaven av Green Box Games. Altså før Kickstarteren. Så nå har Kickstarteren vært ferdig og det kommer ut en ordentlig release. Så det vil være differanser i min kopi av det du kjøper eventuelt nå. Men det er jo kun sånn komponentmessig da, ikke innholdet i seg selv. Men jeg synes The Green Box Games er en stilig ressurs å prøve ut. Og jeg håper jeg ser noen originale ideer med det spillet her. Sånn skikkelig original som kun kan spilles med den boksen her. For det har allerede komponentene, så det... Ok, men det var det for denne gang i Brettspillet Sakras. Jeg håper å se den i neste episode av... Best med takk, altså. Ok, takk, guys.